Hei, mitt navn er Sissel Bennecke Osvold. Jeg er av den mening at selvfølgelig må Y-blokka stå. Den har fått en helt ny betydning etter at terroristen foretok sine grusomme angrep mot regjeringskvartalet. Y-blokka er så viktig at vi som nasjon må sørge for ikke å fullføre terroristens gjerninger. Den er blitt selve symbolet på mer åpenhet, mer demokrati. Ferdig snakka.